God morgen, mennesker. Thomas her igjen, sitter på kontoret mitt i Kristiansand. Det regner utenfor. Har forholdsvis tidlig på jobb. Har hatt min sønn fra søndag frem til i dag. Jeg er sliten, litt umotivert i dag. Det er lov, sier jeg til meg selv. Jeg tror at jeg må nødt til å tvinge meg til å gå og trene meg etterpå på sats. Bare for å gjøre noe her, for å presse meg litt og for å få litt endorfin i kroppen. Litt senere i dag så skal jeg filme Belinda og en annen blogger som skal ha en lagfight. Det kan bli interessant. Det er for så vidt Belinda siste kveld her i dag, før hun reiser på en tokers ferie. Det skal være tre uker til Israel, til sin beste venninne Iris. Jeg kommer ikke til å ta mine før fredag. Frem til det så kommer jeg bare til å prøve å forutsette meg til å ha noen av de normale dager, når man går på jobb, man går hjem. Bloggen min har fått et litt nytt utseende, som er en del første ledd i en ny oppgradering av hele bloggsystemet i Bullish, som kommer snart. Det var vel egentlig det jeg hadde på hjertet i dag. Håper alle har det bra. Og så håper jeg at vi prater på bloggen min, kanskje.com.